Ja, Stein Olav Skrøvseth, som er senterleder på Nasjonalt senter for e-helseforskning. Jeg skal si litt overordnet først om senteret og vår nye rolle, og så skal Gunhilde få komme etterpå og konkretisere litt et av de prosjektene vi har. Vi var her for ca. et halvår siden og presenterte på forrige gang vi hadde onsdagsmøte og snakket om senteret. Og så er det sånn at vi er i en oppstartsfase, sånn at det skjer veldig mye på et halvår. Sånn at jeg tenkte at det var greit å ta en ny runde på det og se hvor vi er hen nå. Bakgrunnen for Nasjonalt senter for e-helseforskning kommer jo fra gamle NST, Nasjonalt senter for samhandling og telemedisin, som ble nedlagt 31. desember i fjor. Bakgrunnen for det var at man fra departementet sin side og helsedirektoratet sin side så at oppdraget som kompetansetjeneste for telemedisin var utført. At kompetanse på telemedisin var godt utbredt ut i regionene, og det var ikke behov for en nasjonal kompetansetjeneste for telemedisin. Og det bruker jeg å si at det er sånn vi bare tar til etterretning. Men i hvert fall så ble det poengtert da fra departementet sin side at man ønsket å ivareta den kompetansen for å utvikle her i Tromsø over veldig lang tid på det med telemedisin, e-helse og tilgrensende områder. Så derfor så etablerte man da et nasjonalt forsknings- og utredningssenter for e-helse her i Tromsø. Og startet opp det 1. januar 2016. Det ble underlagt Helse Nord. Helse Nord ble gitt oppdraget med å etablere det. Og man besluttet da å legge det under UNN som et senter. Så vi har vært hjemme i UNN, men vi er et nasjonalt senter. Det er på en måte den historiske bakgrunnen for det. Og videreføringen av gamle NST til NSC, det er ikke sånn at vi er NST i nye farger og nye logo. Vi er et nytt senter, og det er veldig viktig også for våre oppdragsgivere å poengtere det at vi er et nytt senter. Vi er ikke gamle NST. Og da e-helseforskning ble opprettet, så ble det utskilt fra NST. Så en del av NST gikk over i kvalitetsutviklingssenteret, mens den andre delen da ble til e-helseforskning, og med en mye større vekt på forskningsoppdraget. Og uten noen av de forvaltningsoppgavene som gamle NST hadde opp mot klinikken. For noen uker siden så hadde vi offisiell åpning her i Tromsø, med helseministeren til stede og stor stas. Det var veldig morsomt. Og da ser hele Helse-Norge faktisk til Tromsø, som det står i avisa. Det er jo morsomt. Og da helseministeren snakket på det arrangementet, så la en veldig stor vekt på det med det nasjonale oppdraget. Fryktelig opptatt av at vi ikke skal være et senter for Tromsø eller for Nord-Norge. Vi skal ha det nasjonale perspektivet med oss hele veien. Og helseministeren var nærmest overtydelig på akkurat den biten. Statsbudsjettet, vi står som en fast post i, eller hvor fast den er for unna seg, men det er i hvert fall en post i statsbudsjettet for 2016, og nå kommer jo nylig statsbudsjettet for 2017 også. Og det som står der er jo da at den nasjonale kompetansetjenesten for telemedisin ble avviklet, og tjenesten er videreført som Nasjonalt senter for e-helseforskning underlagt Helse Nord. Og senteret skal understøtte nasjonale behov for forskning og utredning innen e-helse, telemedisin og mobilhelse, og herunder følgeforskning og metodevurderinger av e-helsetiltak. Senteret skal samarbeide med direktoratet for e-helse og andre sentrale aktører, som de regionale helseforetakene. Og så ligger det da 36 millioner kroner som en bevilgning til senteret, og det er en videreføring av det samme midlene som NST hadde, men da til et mindre senter, og det betyr også at det legges ganske mye større føringer på hva den rammefinansieringen skal brukes til. HOD har poengtert at vi skal være et slags statistisk sentralbyrå for e-helse. Og det de mener med det er da at når Bjørn Asa, som er ekspedisjonssjef i Helse- og omsorgsdepartementet, sitter rett under statsråden, når han går til Finansdepartementet og ber om penger, så skal han kunne si at Nasjonalt senter for e-helseforskning har sagt at, på linje med det at han sier at Statistisk sentralbyrå har sagt at, vi skal ha den samme legitimiteten, den samme tyngden, faglige tyngden, som det Statistisk sentralbyrå har.
Og at Nasjonalt senter for helseforskning skal skaffe og forvalte en fullstendig oversikt og erfaring over erfaring og kunnskap som skal brukes til å styrke gjennomføring av nasjonale tiltak på helseområdet. Så vi skal forske, og vi skal utrede, og så skal vi også ha den kunnskapsoversikten. Vi skal forvalte kunnskap på vegne av sektoren. Vi skal være den naturlige innfallsporten når noen lurer på noe med e-helse. Så skal ikke vi nødvendigvis vite alt, gjøre alt, men vi skal ha en oversikt, og vi skal vite hvem som kan noe. Og vi skal gjøre en stor kartleggingsjobb på de nasjonale e-helsemiljøene i hele Norge. Den store sammenhengen i det her er jo, som Bjørn Astad sa da han var her for en stund siden, at man fra sentralt hold skal bruke styggmye penger på IKT i helsesektoren fremover. Man skal gjøre kjempestore investeringer. Man skal bygge e-helsefeltet på en helt ny måte. Og så vil man da at kunnskap skal brukes for å sikre at det brukes samfunnsnyttig og effektivt. Og IKT i helsesektoren, det har jo en lang historie, men nå har man da gjort en del grep for å få sterkere styring på det feltet, for man ønsker mye større grad av styring på det feltet. Man har sett over lang tid, og NST har vært en del av det bildet, men det er samme bildet i hele landet og internasjonalt for den saks skyld, at man har hatt fryktelig mange løsninger som ikke har blitt tatt i bruk i stor skala. En sånn pilotsyke. Flere piloter i helsesektoren enn i SAS, har man sagt. Det har vært veldig mange piloter som har vært begrunnet med et helt konkret og riktig behov i sektoren, i klinikken kanskje. Og så har man utviklet en løsning for det, som kanskje fungerer som en bra løsning, men som ikke blir tatt i bruk utover akkurat det tilfellet, og ikke blir videreført i en større skala. Det er en del av bildet her som gjør at man ønsker en mye større grad av styring på dette området. Da finnes det flere utredninger og stortingsmeldinger som omhandler det, og en avdeling i helsedirektoratet, avdeling for e-helse, ble utskilt som et eget direktorat for e-helse fra 1. januar i år. Så vi i direktoratet for e-helse ble opprettet samtidig, og det er en sammenheng i det, og vi forholder oss veldig tett til direktoratet for e-helse. Dette er på en måte organisasjonskartet for Helse-Norge. Og det er kanskje ikke helt oppdatert. Direktoratet for e-helse er jo ikke her, for eksempel. Men det som er viktig her er jo at det er for det første så er det veldig komplisert. Og så er det to hovedstyringslinjer her, hvor du har spesialisthelsetjenesten på en side, og så har du kommunehelsetjenesten på andre siden. Og spesialisthelsetjenesten så har du da fire helseregioner med hver sin IT, de som forvalter IT-systemene, pluss de nasjonale IKT som har et litt overordnet ansvar på det. Og så har du kommunehelsesektoren med 428 kommuner og 4000 fastleger, som alle sammen har en stor grad av selvbestemmelse på IKT-feltet. Det er fryktelig komplisert å innføre IKT som går på tvers av det her. Det er jo det man har innsett. Og direktoratet for e-helse er jo da et viktig grep. Om det er et riktig grep, det vil jo vise seg. Men det er i hvert fall et viktig grep for å prøve å få til at man får IKT-løsninger som faktisk går på tvers her. Og da er en av de viktige aktørene i det bildet her, det er Helse Midt-Norge. Det er ikke bare fordi at jeg er fra Trondheim, men Helse Midt-Norge er, per i dag, så er jo de den eneste regionen i Norge som ikke bruker DIPS som sin journalleverandør. De har et gammelt og fullstendig utdatert system. De er de eneste som bruker det systemet i hele verden. Så det er fryktelig dyrt å drifte det. Og man har da gått inn i en anskaffelsesprosess for nytt journalsystem i Helse Midt-Norge. Det er et prosjekt som heter Helseplattformen. Og man har signert kontrakt med alle kommunene i regionen. 80 kommuner, så vidt jeg husker. En opsjonsavtale om å gå inn i den felles anskaffelsen av journalsystem som da skal dekke både spesialist- og primærhelsetjenesten. Det ble en prekvalifiseringsfase som nettopp var avsluttet. De har ikke besluttet hvem som går videre, men det var vel 12 leverandører som hadde meldt seg på i den prekvalifiseringen. Og rett før sommeren så sa departementet at det prosjektet, det er en pilot for den nasjonale innføringen av det som da heter en innbygger, en journal.
Det betyr at det som skjer i Helse Midt-Norge nå har fryktelig stor betydning for det som skjer videre på en nasjonalt nivå når det gjelder IKT i helsesektoren. Og vi har fått helt konkret oppdrag om å være med i Helse Midt-Norge og følge med og følgeforske på det som skjer der for å høste erfaringer, sånn at man vet hva som skjer og kan bruke de erfaringene videre når man går videre på det nasjonale prosjektet. En innbygger i en journal nevnte jeg så vidt. Det er sikkert mange som kjenner den. Det er da en stortingsmelding fra noen år tilbake. Det var forrige regjering som vedtok den, men det var forrige regjering som skrev den. Den har tverrpolitisk enighet, så den videreføres. Og i år så kom Helsedirektoratet og Direktoratet for e-helse med da en utredning som er veldig omfattende, godt over 2000 sider, på hvordan man skal realisere målene i en innbygger i en journal. De overordnede målene, som man ser, er jo veldig komplisert det her, men de overordnede målene, med den, hvis man ser på det høyest mulige nivået, så er det de tre målene som står her. Nemlig at helsepersonell skal ha enkel og sikker tilgang til pasient- og brukeropplysninger. Altså uansett hvor man er og når man har behov for det, skal man ha tilgang til den informasjonen man trenger. Skal innbyggerne ha tilgang på enkle og sikre digitale tjenester? Og så skal data være tilgjengelig for kvalitetsforbedring, helseovervåking, styring og forskning. Og det er jo sånn som egentlig høres ganske tilforlatelig enkelt ut, men jeg tror alle som jobber innenfor helsesektoren vet at det her, vi er ganske langt unna de målene der per i dag, og at det å få til det her er stort og veldig komplisert. Og man skiller ikke i de målene her på, eller i hvert fall på det første og tredje målet, så skiller man ikke på primær- og spesialisthelsetjenesten. Dette skal gjelde over hele helsetjenesten. Sammen med Direktoratet for e-helse så ble det opprettet, eller de er egentlig eldre enn Direktoratet for e-helse, så er det opprettet noen andre styringsstrukturer for e-helse. Men det er opprettet et nasjonalt e-helsestyre, og så har man to utvalg som ligger under det, et prioriteringsutvalg som heter NUIT, og et fagutvalg som heter NUFA. Dette er ganske store og tunge utvalg, sektoren er representert veldig bredt inni, og det er en del av den nye styringsstrukturen for e-helse. Da jeg snakket med WHO for en tid tilbake, så sa de at Norge er et av to land i verden som har et eget direktorat for e-helse. Det andre er Montenegro, og de har ca. to ansatte i sitt direktorat. Den norske har 280 ansatte. Det er veldig store grep som gjøres her. For vår del så betyr det helt konkret at vi får oppdrag, bestillinger fra Direktoratet for e-helse på prosjekter som vi skal gjøre. Og et av dem får vi eksempel på etterpå nå. Men vi fikk 15 oppdrag for 2016, og så er vi i prosess med å spesifisere oppdragene videre. Og de forankres da i disse utvalgene, særlig i fagutvalget i NUFA og i Nasjonalt e-helsestyre, og så er det Direktoratet for e-helse som prioriterer. Og de oppdragene for i år var relativt sånn begrenset omfang i tid og penger, men fra 2017 av så er utgangspunktet at de skal bli større oppdrag, også større forskningsoppdrag inne i det. Og så vet vi det at helseplattformen i Helse Midt-Norge vil få stor betydning fremover. Gå litt raskt gjennom de oppdragene vi har i år. Noen av dem avsluttes jo i disse dager. Men det gir jo en pekepinn på hva slags oppdrag er det egentlig vi løser for direktoratet i år. En innbygger i en journal, der går oppdraget på det med kompetansebygging på det. Vi trenger å lære hva dette her dreier seg om. Og i tillegg å planlegge hvordan vi skal gjøre forskning rundt det. Og nå vet vi jo da også at helseplattformen er så sentralt, så det å knytte oss opp mot helseplattformen og Helse Midt-Norge er også sentralt i det. Så skal vi i innsikt, altså vi skal hjelpe til med å systematisere og forstå e-helsefeltet i Norge. Derunder ligger det prosjektet vi får høre etterpå om monitor. Det ligger også der å skaffe oversikt over kunnskapsmiljøene i Norge, en stor kartleggingsjobb på det.
effekt av digitale løsninger. Se på hvilke effekter, tilsiktede og utilsiktede effekter har de løsningene som innføres. Et eksempel er kjernejournal, som jo har blitt innført med stor oppmerksomhet fra direktoratet sin side. Og så har man sett det at det blir ikke tatt i bruk på samme måte som man hadde forventet. Og da er oppdraget til å si noe om hvorfor det. Velferdsteknologi, det er jo noe som NST hadde en del kompetanse på, og som nå er videreført. Derunder går også det med mobilhelse og egenmestring. Konkret på velferdsteknologi så har vi et par oppdrag. Det ene går på å følge med i et par kommuner på Østlandet, Drammen og Horten, hvis jeg husker riktig, som har et prosjekt med velferdsteknologi for barn og unge med funksjonshemminger og aktivisering i fritidsaktiviteter. Der vi gjør en kunnskapsoppsummering, hva som er gjort i Norge og i Norden, og også følge med de prosjektene, følge forskning direkte inne i de prosjektene. Og så har vi den litt catchy titelen til slutt, strategiske beslutningsprosesser og planlagte satsinger. Der er det en litt sånn samlet sekk, men der er det for eksempel et oppdrag som går på registerfeltet, som også er litt nytt for oss. Men det å skaffe en internasjonal oversikt over hvordan register håndteres, hvordan de forvaltes, hvordan håndterer man datastrukturer og så videre i registerfeltet internasjonalt, fordi at man fra nasjonalt hold har et ønske om å samkjøre registerfeltet mer enn det i dag. Det er en del av den styringsstrukturen man snakker om. For 2017, der er vi nå i dialog med de sentrale organene om hva er det som oppdragene for 2017 og utover. Og sånn generelt så faller de inn under de fire områdene her. En innbyggende nasjonale helseplattformen, det har jeg snakket en del om. Det vet vi, det kommer. Nasjonale helseløsninger av typen kjernejournal eller innsyn i egen journal, drive følgeforskning eller effektforskning på de. Velferdsteknologi, hjemmehelse og egenmestring. Det er viktige områder for oss, der vi har mye aktivitet ellers også. Også det med helsedataanalyse, der vi nok skal bygge også en del kompetanse. Vi har også et klart oppdrag om å bygge kompetanse innenfor følgeforskning og implementeringsforskning, fordi at det er noe vi skal drive mye av, og det står jo også direkte i statsbudsjettet at vi skal drive med. Og vi skal bygge kompetanse både internt, men også rekruttere på det området. Nå har jeg snakket mye om de oppdragene og bestillingene vi får fra Direktoratet for e-helse, men i tillegg så er jo cirka halvparten av aktiviteten vår i år er eksternfinansiert. Altså der vi søker om konkurranseutsatte midler til Forskningsrådet, EU eller regionale helsefond. Det som er der er at det er satt som en forutsetning fra sentralt hold at alle forskninger vi gjør, inkludert den vi skal finansiering eksternt, skal understøtte det nasjonale oppdraget vårt. Det skal ikke være to isolerte biter av senteret, men alt skal ses i en sammenheng. Alt skal understøtte det nasjonale oppdraget her. Men det er også et viktig virkemiddel for at vi skal være faglig i front, for at vi skal ha den forskningen som ligger helt i front, og ha legitimiteten på fagligheten vår. Her er de satsingsområdene som vi har satt opp sammen med vår styringsgruppe. Det er journal. Det er pasientforløp og samhandlingsmodeller, personlige systemer og velferdsteknologi og tilgjengeliggjøring og analyse av data. Og så er vi akkurat nå i en prosess med å sette organisasjonen. Det har vært en midlertidig organisasjon så langt. Nå skal vi sette den med fire avdelinger som er i tråd med det her. Og vi kjører intervjuer av avdelingsledere disse dager. Så det er en sånn at organisasjonen holder på å sette seg i tråd med det oppdraget vi har. Og så har vi en internasjonal rolle. Det legges veldig stor vekt på det nasjonale når alle snakker, men vi har fortsatt en internasjonal rolle. Vi er et samarbeidssenter for Verdens helseorganisasjon på e-helse og telemedisin. Og det skal vi fortsette å være. Og så sitter vi i noen sentrale europeiske e-helseorganisasjoner. Vi har EU-prosjekter. Vi har selvfølgelig de internasjonale forskningsnettverkene våre som vi bringer videre. Og så er det sagt da fra departementet sin side at vi er nasjonen Norges ansikt utad når vi er ute.
NST kunne nok gå litt under radaren på akkurat det der, men vi har ikke den luksusen. Vi er så tett koblet på de nasjonale strukturerne nå at når vi er ute, så er vi en forlengelse av myndighetsrollen. Ja, de litt kjedelige tallene da, men essensen her er jo at cirka halvparten av finansieringen vår er finansiering fra departementet, det som kommer i statsbudsjettet, pluss litt fra Helse Nord. Og så har vi de konkurranseutsatte midlene. Vi har budsjettert med 52 årsverk i år. Det treffer vi cirka på. Og det er jo et tall vi skal rekruttere opp over de neste årene. Og så har vi en styringsgruppe til slutt, som er altså linjestyringen vår, går jo gjennom UNN og videre til Helse Nord. Men styringsgruppa vår er en veldig viktig organ for oss og for meg. Det er en veldig stor gruppe, og den representerer sektoren veldig bredt, sånn at det styringsgruppa sier har veldig stor betydning for senteret vårt. Så der er det jo da Helse Nord med Bjørn Engum, som tidligere var senterleder på NST, som leder styringsgruppa, og så er Direktoratet for e-helse representert. Vi har alle fire helseregionene, inkludert Helse Midt ved programdirektøren i helseplattformen. Marit sitter i styringsgruppa for UNN. Så har vi to representanter for KS. Kommunene er kjempeviktige. Det er der de store kunnskapshullene faktisk er. Sånn at det at vi er i tett inngrep med kommunesektoren er viktig, så derfor har vi to representanter for KS. Norsk Helsenett og NTNU med Anders Grimsmo. Så har vi Oslo MedTech, som er et innovasjonskluster. Brukerrepresentant og Folkehelseinstituttet og Helsedirektoratet. Og så sitter også Helse- og omsorgsdepartementet som observatør i styringsgruppa. Det er ikke så ofte departementet går inn som observatør i sånne styringsgrupper. Men de er veldig interessert i hva som skjer på dette senteret her. Så de ønsker å være tett koblet på det.